Jeg kommer fra en familie der det er hva man har, er man litt likegyldig til. Man får ikke lykke mellom materielle ting. Jeg tenkte jo om Edward når jeg møtte han, at han var egentlig litt av en karakter. Men jeg tror veldig mange misoppfatter han, fordi han er en sånn livlig karakter med masse sånne rare, kreative forslag, og da kan du fort bli oppfattet som litt sånn der sirkusklon, tror jeg. Han er en fyr man må bli kjent med for å skjønne hva på en måte han besitter, da. Pappa har ikke møtt Marias familie. Enda. Vi er liksom litt for oss selv, da. Vi er ikke så mye med familien, egentlig. Men pappa har lenge siden jeg snakket med. Hvor lenge siden er det? Et par år siden. Tror jeg. Ja, noe sånt nå. Nei, jeg vet ikke. Det har jo... Vi har jo møttes sånn en gang i året, egentlig. Det har ikke vært noe mer enn det.